Altså en øvelse der det faktisk er mulig å vinne tøffler er jo nesten blitt et eget begrep i dette NM-et. Nå er det ladies event som vi er for å følge. Det er 6 jenter igjen. Og vi ser at det virkelig begynner å dra seg til her. Og vi ser også at det er 2 jenter som begge har mange chips som er plassert ved siden av hverandre. Og Monica, hvordan føler du å sitte til høyre for en så stor stack? Jo, det går bra, men hun tror aldri på meg, så betaler hun. Hæ? Sant? Er det sant? Nei. Nei. Du tror på henne hver gang? Ja. Ja. Se henne på. Altså, jeg skjønner, altså, med det uttrykket her, så skjønner jeg ikke hvorfor det er mulig å ikke tro på henne. Men det er i hvert fall 6 jenter igjen, som sagt. Det er en av dem som kan krone seg Norgesmester for Ladies 2023. Jeg lover at jeg kommer til å holde dere oppdatert når vi nærmer oss litt nærmere og ser hvem det er som til slutt blir sittende heads up her på dette finalebordet.